Skiskytterlandslaget inviterte i dag pressen til prøveskyting for å gi et innblikk i hvordan det oppleves å stå på standplass. Så er det bare å snakke. VGs Lillian Holden har knapt holdt i en rifle før, men tok utfordringen. Ja, det er sånn 20% treff, det er jo bra det. Og etter en joggetur for å få opp pulsen og gjøre det hele litt mer realistisk, er det straks enda mer vrient. Hun fikk Tarjei Bø til å vurdere skytingen sin. Har du fått opp pulsen? Ja. Hva slags klubb går du for? Tynset. Tynset, ok. For bare skytestillingen, det er ikke noe å si på her. Nei, den er bra. Du må jo sikte gjennom sikte da, kanskje? Ja. Der da. Er det sånn godkjent stil, eller er det litt... Du er litt krokrygga, synes jeg. Du er litt vel, vel der. Litt høye skuldre. Det er jo første gangen du tar litt her omtrent, da, så... Du har outfitten da, i alle fall. Ja, ikke sant? Det er jo viktig. Det er jo å kunne henge med. Første serien på stående, hva som er godkjent da? Burde man liksom ha... Ja, en treff er godkjent. Det er godkjent. Ja. Jeg tror kanskje jeg traff der også. Ja, jeg ser det der. Du gliser brett. Ser litt stolt i dag, egentlig. Ekstremt stolt i dag. Men har du noen tips til meg? Ja, prøve å liksom smile litt, som du sa. Smile? Inne på standplass. Okay. Liksom få opp humøret litt. Ja. Og, ja. For å peppe seg selv litt opp. Ja. Så det kan du jo prøve i morgen. Det kan jeg prøve. Men hadde du noe sånn å påpeke her, eller? Hva, nei, det var lite... Hva tenker du på min fremtidige karriere? Ja, du lo jo en del når du skrev da. Ja. Så det er vanskelig å skyte når det rister. Så, ja, smile mellom skuddet, men være alvorlig når du skal treffe. Ok, det er liksom hovedtipset. Det er hovedtipset. Ja, men jeg tror du jeg kan komme inn på et stafettlag her, eller noe sånt? Eller? Ja, til OL, det er jo par år igjen da. Ja. Men, med den formkurva der, så... Jeg har jo hatt 4 bom før i år, jeg også. Og når du er på samme nivå etter en økt, så ligger det jo bra. Så vi ikke tar kjørt litt nå? Nei. Ok, det er fint. Jeg så hvordan du ikke skulle gjøre det. Så jeg minnte meg på hvordan jeg skal gjøre det nå.